Jeg har alltid lurt på hva pengene går til oppi denne bøssa her. Ja, det et godt spørsmål, det. Selv om vi bor i et så selvsagt velferdssamfunn, så det mange som trenger vår hjelp. Ja, betyr det at pengene går til Norge? Det går til Norge, og det som vi samler inn her i Oslo, det går til Oslo og områdene rundt her. Jeg har sett disse bøssene nå så lenge jeg kan huske, og det ganske mange år. Hvor lenge har de stått i bybildet i Oslo? Altså i bybildet i Oslo, det 75 år, men de har eksistert fra 1901. Så de 92 år. Det slumsøstrene som får pengene her? Det slumsøstrene som, ikke som får pengene, men som tar imot de og forvalter de videre. Det en del av Frelsesarmeen, ikke sant? Det en del av Frelsesarmeen. Det begynte jo i sin ringe begynnelse nede på Vaterland, hvor slumsøstrene begynte å gå inn i de fattige hjemmene. Og så har det liksom utviklet seg. Hvor mye regner de med å samle inn i løpet av den tiden dere står ute? Det jo litt vanskelig å si. Vi merker en veldig goodwill blant folket, og i fjor så kom vi vel opp i 533 000 cirka, her i Oslo. Og hvor lenge har dere gryten ute da? Her i Oslo, på Universitetsplassen, der begynner vi... Vær så god. Der begynner vi den 1. desember, men de andre som vi har rundt omkring ellers, det fra 8. Hornmusikk gir sånne egne toner, men Egil? For 100 år siden, og vel så det da Frelsesarmeen kom, da var det ikke så vanlig med hornmusikk i det hele tatt, og i kristen sammenheng. Nei. Da var man snarere litt redd for det. De trodde jo ofte at det var djevelens instrument. Ja, noen trodde nok faktisk det, på grunn av med horn og sånn. Ja, det kan du si. Men jeg har hørt en god historie om det. Da kan du tenke deg hvordan det var å lese følgende plakattekst fra et sted i Norge. Frelsesmøte, kapteinene Utgård og Gundersen. Begge har horn. Var det mye folk på det møtet? Ja, det vil jeg tro. Audun Trond, velkommen hit. Takk skal du ha. De fleste vet at du ordfører på Lillehammer, men det kanskje ikke alle som vet at du leder i aksjonskomiteen for Olympic Aid, og det forbinder jeg med Sarajevo. Det riktig? Ja, det startet jo da. Det startet med en spontan aksjon fra Lillehammers befolkning, fra Lukk, fra Nansen-skolen, med sikte på å finne på et eller annet å gjøre for å hjelpe alle de barn og deres familier som var rammet av krigen i tidligere Jugoslavia. Vi startet etter Barcelona-OL, etter avslutningsseremonien der, og holdt på i 4 måneder. Og det avstekom et fantastisk engasjement fra hele den norske befolkning, i barnehager, i skoler, på aldershjem, i organisasjoner og i arbeidsliv. Og vi samlet inn 27 millioner kroner til... 27 millioner? 27 millioner, ja. Og den aksjonen altså ikke avsluttet, men dere rir videre på den bølgen der? Jeg kan si at den avsluttet, den som var spesielt for Sarajevo, men vi syntes det var umoralsk å slutte da, med det engasjement vi hadde sett rundt omkring. Og fant da ut at vi skulle forsøke noe helt nytt. Prøve å få alle 5 store organisasjoner i Norge og idretten til å gå sammen om et prosjekt med sikte på både å samle inn penger og bevisstgjøre internasjonalt solidaritetsarbeid rundt omkring i den norske befolkning. Har det sammenheng med den olympiske ideen? Ikke dette et stort idrettsarrangement, først og fremst underholdning? Det for å bøte på den dårlige samvittigheten at det omsettes for så mange milliarder til et underholdningsshow?
Nei, men vi syns kanskje at et viktig element i det olympiske charter, dette at du skulle drive et arbeid i forståelsen og vennskapet sånn, med sikte på å bygge en fredeligere verden, at det kanskje hadde blitt litt undertrykt i de senere år. Og at det var viktig for oss også å få fram denne dimensjonen, og med sikte på å bringe den videre til neste olympiske arrangør, som Atlanta. Nettopp. Hvor skal pengene gå denne gangen? De skal gå til 5 prosjekter. Sarajevo fortsetter vi med, selvsagt. Norges Røde Kors som den som opererer. Guatemala, Kirkens Nødhjelp. Beirut, Norsk Folkehjelp. Redd Barna i Afghanistan. Og Eritrea, som da Norsk Flyktningeråd. Og her i Gudesen skal vi tenne adventslys hele advent og frem til 19. desember. Og jeg får vel neppe tenne den olympiske, men jammen skal jeg tenne et håp for Olympic Aid. Du må ikke sove. Du må ikke sove. Du må ikke tro at du bare har drømt. Vi stønner, vi skriker, men kan dere høre? Kan dere absolutt ingenting gjøre? Du må ikke sitte trygt i ditt hjem og si det sørgelig, stakkars dem. Du må ikke tåle så inderlig vel den urett som ikke rammer deg selv. Jeg roper med siste pust av min stemme. Du har ikke lov til å gå der og glemme. Jeg var for roen, alderdommen rede, da Herren ga meg frukt å bringe frem. En sønn som skulle tjene ham her nede, kom her og nyfødt til vårt stille hjem. De la deg til mitt bryst, svøpt inn i kledet. Du vokste opp, var aldri ond og slem. Så ulik andre barn, jeg kunne se det, men å, jeg ønsket at du var som en av dem. Så dro du for å la din styrke flomme. Du døpte, rufset, gjorde din, så jorden var rede for den mann som skulle komme. Han kom, du døde, da var kallet over. Du var en evig fremmed her på jorden, et barn av stjerner, ja. Og jeg var moren.
liksom. Hei. Dette kjente og kjære omgivelser for deg, eller? Kjente og kjære, ja. Det vel på sett og vis det. Jeg tenker at vi på et gudelig sted, som det heter. I TV, mener du? Jeg vet nok ikke det, da. Men nei, jeg kjenner jo til en del av omgivelsene, ja. Jeg gjør nok det. Og du har bakgrunn og kjennskap til en del av det som ligger bak et sånt miljø som det som reflekteres her? Ja, det har jeg. Jeg har vokst opp sånn sett i et tilsvarende miljø, om du vil. Ikke nettopp Frelsesarmeen, kanskje, selv om jeg også har vokst opp med det. Men jeg kommer jo fra lagsmiljøet, kan du si, det kristelige skoleungdomslag, og jeg har et hjem med kristne foreldre, så jeg er godt kjent med miljøet fra i hvert fall min side av det. Men det som du nå har begitt deg ut på å tolke, disse diktene, de tar vel en ganske annen vei inn i dette temaet? Ja, så absolutt. Altså det det samme tema, men de kommer gjennom en annen dør, helt klart, enn jeg har gått gjennom før, sånn sett også. Det har vært et veldig spennende prosjekt for meg å bli med i. Totalt uviten om hva det kom til å inneholde, annet enn at jeg hadde så vidt sett diktene. For meg har det også vært et interessant innblikk i poesien, for jeg har i grunnen aldri fordypet meg noe i det. Dels fordi tida går fort for meg, det skjer mye. Du har hatt et og annet å gjøre også? Ja, det har vært litt på siden, kan du si. Men det er ikke grunnen alene, det er ikke god nok grunn til å unnskylde seg med det. For det er klart, hadde min interesse naturlig dratt meg mot poesien, så ville jeg vært der for lenge siden. Men det har den altså ikke gjort. I ren uvitenhet, vil jeg nok si. Og gjennom dette her så har jeg kommet langt nærmere for mitt eget vedkommende, i hvert fall enn jeg har vært før. Og det har vært veldig givende. Det har vel kanskje også vist deg litt andre synsvinkler på et gammelt og relativt kjent tema og et kjent materiale? Ja, det har det. Jeg jobber ennå med den prosessen, og hva som ligger i den, for mitt vedkommende, må jeg si. Jeg har ikke oversikt ennå. Noe av det som slo meg ganske tidlig, når jeg så at ting begynte å ta form, var at jeg fikk en følelse av å ha et ståsted hvor du var tilbake til utgangspunktet, til det øyeblikket hvor begivenhetene fant sted. På en underlig måte. Du kan jo lese teksten i Bibelen selv og gå inn i den så langt du klarer, men dette her har en ganske gripende form for vittnesbyrd, eller vittne. Kall det heller et vittne, altså. Noe som har vært der og sett på. Og beskriver det i øyeblikket på sin egen måte, liksom. Ikke gjennom evangeliet. Så dette en ny måte å se tingene på? Det slum i Oslo, ja. Kanskje ikke slik slum som mange tror, men det som mange tenkte på før. Jeg tror ikke det, men det det. Det slum. Hun opplever storbyproblemene på nært hold hver eneste dag. Som Oslos eneste slumsøster har Anne Bø hendene fulle med å hjelpe. Hun holder til i annen etasje i en gammel gård i gamlebyen. Hit kommer de fra hele Oslo for å få hjelp til å overleve. Det en hjelp som ubeskrivelig. Hadde vi ikke hatt slumsøstrene, så tror jeg det hadde vært mange mennesker som rett og slett hadde sulta ihjel. Jeg kjøper inn, så jeg har matvarelager til vanlig. Akkurat nå har jeg ikke stort, for nå nærmer det seg juleutdelingen. Men jeg har brød i huset bestandig. Og så har jeg kanskje en påleggssort, og som regel så har jeg smør i huset. Så jeg får det. Og det veldig mange som kommer bare for å få brød, altså. Og da det klart jeg behøver hjelp når jeg takknemlig for det. Du, vi har fått brød og noe leverpostei, og da har ikke jeg sett gjennom posen. Men jeg vet at det godt det vi får. Julen den mest hektiske tiden for Frelsesarmeens slumsøster.
Flere hundre personer står på liste og ønsker hjelp til å klare seg gjennom høytiden. De fleste opplever kurven fra Anne Bø som redningen på julefeiringen. Fjorårets kurv inneholdt nemlig mer enn mange hadde håpet. Det var så mye at det var dobbelt julaften, hvis man kan si det sånn. Det var masse forskjellige pålegg, nydelig pålegg, mye deilige kaker, sjokolade. Ja, det var ikke en ting som mankerte, altså. Ost, masse ost. Ja, det var helt flott, altså. Vil du si at det redda julaften på deg? Ja, absolutt. Ja, du redda julaften for mange, og for henne som satt her. Hva gjør du med din egen julaften, Anne? Det er alt dette som hvor mange som spør etter meg. Feirer du jul i kveld? Ja, ja. På hvilken måte da? Gjerne alene hjemme hos meg selv. Ja, men du har familie, hvorfor alene? Altså, jeg kan gå til noen av familien min, men jeg tror jeg trenger å være alene i julekveldene. Hvorfor det? Tenke litt, da. Hvem tenker du på? Hva tenker du på? En tenker vel tilbake på barndommen som regel julaften. Men jeg tenker nok en god del på familien selvsagt. Søsken og deres barn. Men jeg tenker en god del på de som jeg kanskje ikke har nådd slik som jeg skulle til jul. Er det vanskelig å stenge døra, vende ryggen til nøden og gå hjem og feste? Ja, det er det. Det passer meg ikke helt, altså. Kan du ikke tillate deg å nyte livet når du lever så tett på nøden? Ja, jeg nyter nok livet, altså, men kanskje på en annen måte enn mange andre. Og det har nok forandret livet mitt en god del, alt jeg har opplevd særlig senere år. På hvilken måte blir du personlig påvirket og berørt av å leve så tett på folks sosiale og materielle fattigdom? Jeg får mindre krav selv til det ytre, til materielle ting. Jeg merker at det er mindre krav for meg personlig nå enn jeg hadde før. Greier du å holde avstand til menneskeskjebner, sånn at du lar jobb være jobb og Anne være Anne? Nei, ikke bestandig greier det. Jeg har det nok med meg. Er det vanskelig å pendle mellom overflod og fattigdom? Ja, det er vanskelig. Ja. Jeg har gjort noen undersøkelser, Anne, og funnet ut at en slumsøster tjener ca. 100 000 i året. Det er ikke noe å bli feit av. Du har aldri tenkt på at fristelsen kunne være å finne på noe annet, og tjene mer penger og Nei. Få litt mer status? Nei, frister meg ikke. Er det sant? Ja. Ikke de tunge stundene engang? Nei, egentlig ikke. Det er da alltid noe å lyse opp med i tunge stunder, vet du. Og hvis man har tunge stunder, så må man gå ut og se hvor vanskelig andre har det. Så blir mine problem ingenting. Er dette et kall? Ja. Hvordan fikk du det kallet? Når jeg var ganske ung, så gikk jeg og så på Frelsesarmeen på avstand. Og jeg syntes ikke det var noe for meg. Og jeg tenkte at hvis jeg hadde hatt noe slikt som menighetssøstre, så kunne det kanskje passe. Og så plutselig en dag så oppdaget jeg at det var slumsøstre, og at jeg gjorde menighetssøsterarbeid. Og da ble jeg litt urolig. Jeg visste det var min plass. Det at du har et kall, vil det si at du egentlig ikke har noe valg? Jeg tror ikke jeg har noe valg for å være tilfreds med. Den første julekvelden ble feiret, ja, jeg vet ikke om den ble feiret, men den skjedde i alle fall i en fattig stall. Det er en ganske lang avstand mellom den fattige stallen i Betlehem og de gullsmykkede kirkene i Norge. Mellom svettelukt på hyrder og parfymeduftende kirkegjengere. Syns du det spranget er for stort? Det er vel ikke så alt for stort, kanskje, etter sånn hvordan en ser det, og hva en opplever selv. Hva er evangeliet for deg, Anne? Ja, det er at Jesus kom til verden for å frelse oss syndere. Må du gi og si det for at folk skal få mat fra det? Nei, nei. Nei, da er jeg opptatt i sosialt det først og fremst, og så har jeg med meg evangeliet og prøver å benytte det. Du trenger mye mat til jul. Vi kan ikke gi deg så mye her fra Gudesens konditori, men det som er her av kaker og brød i kveld, og i dag, det skal du i hvert fall få med deg hjem som en lite bidrag, og så oppfordrer vi alle andre da, vet du, som har et eller annet å gi, til å gjøre det samme. Så flott, ja.
Og så håper jeg at du tillater deg å liksom feire livet litt selv også. Ja, men jeg gjør det, vet du. Det er ikke synd på meg. Hva? Det er ikke synd på meg, sier. Nei, jeg tror ikke det, altså. Jeg tror ikke det. Jeg har det veldig bra. Hva med Jan? Ja. Hei. Hei. Det er så fint å høre om Frelsesarmeen når vi er på møte. I dag synes jeg, når det gjelder mannakornet, at majoren, slumsøsteren, skal trekke. Vær så god. Dette er viktigere enn loddtrekning. Det viktigste. Johannes 8,12. Johannes 8,12. Skal vi se om presten husker det. Igjen talte Jesus til folket og sa, «Jeg er verdens lys. Den som følger meg skal ikke vandre i mørket, men ha livets lys.» Et flott ord. Vi kan tenne stearinlys og dele ut mat og legge på noen vedkubber og hjelpe til litt sånn, Jan. Men det åndelige mørket, der trengs det mer enn stearinlys. Dessverre er det stort, selv om det betyr veldig mye, de lys vi tenner for hverandre. De kan nok være et glimt av Gud, men det store lyset, det må være stort hvis det skal overvinne mørket og døden og alt dette. Jesus er det eneste lyset. Og den første julekvelden, så var det jo helt mørkt. Om han død, hans blod og kropp, hans blod og kropp vin og brød, og vin og brød tar dere opp, tar dere opp i blod og kropp. Hans blod og kropp jordens sand, jordens salt. Han står i alt, han står i alt. Hver minste del, hver minste del, som jordens sjel, som jordens sjel, har han gått opp, har han gått opp i jordens kropp. Død, hans blod og kropp, hans blod